Klima og vær er noe vi må ta hensyn til. Vi lever med å føle været daglig. Ofte så tenker vi kanskje bare et år tilbake på snøen som falt i fjor, eller sommeren som regnet vekk her østpå. Nå kjører jeg en animasjon her. Den løper fra 1880, og den løper helt opp til i fjor. Den viser hvordan været på jorden vår varierer. År om annen så skifter det med varme og kalde sesonger. Hva er det som styrer været på kort sikt? Jo, det kan være varmt stillehav, det kan være en El Niño, der havstrømmer endrer varmen i stillehavet. Det kan være endring av lavtrykk og høytrykksmønstre. Plutselig så kan det smelle en vulkan som gjør at det blir kjøligere. Det som har skjedd de siste 100 årene er at vi har hatt en temperaturstigning på 0,8 grader. Det er en global gjennomsnittlig temperaturstigning. Se på disse trendene som løper nå. Varmen har spesielt steget de siste par tiårene. Vi ser på den nordlige halvkule at det blir mørkere og mørkere. Det blir varmere. 2009, 2010, 2011. Dette er global oppvarming. Og vi spesielt ser på de arktiske regionene, der det skjer det som vi kaller for arktisk forsterkning. Nemlig at en global gjennomsnittstemperatur i Arktis blir dobbelt så høy. Dette er det vanlige bildet av slik vi ser for oss sjøis sommerstid i Arktis. Det ligger et dekke der, og dette dekket hindrer at solen varmer opp havoverflaten. For 2 år siden så var Børge Ausland her og fortalte fra den seilturen han hadde med Torleif Torleifsson da de seilte gjennom Nordvest- og Nordøstpassasjen. Dette er et bilde fra deres tur i Sibir, midt på sommeren i et område hvor det skal være isdekke. Dette er akkurat samme situasjonen som var i år. Isdekket er redusert, og det er svart hav som møter oss når vi kommer opp der. Og dere har sikkert lest at det har vært masse båter som har gått både nordøst og nordvestpassasje. Her er grafen som viser utviklingen i isdekket. Og vi ser at 2012 var et rekordår med hensyn til smelte av is over Polhavet. På mange måter så er 2012 et annus horribilis med hensyn til hva som skjer i Arktis. Dette er snittet som var fra vi begynte å måle med satellittmålinger på den nordlige halvkule med isdekkene, og reduksjonen har vært veldig stor i disse 10 årene. Som dette bildet illustrerer, her ligger isdekket sommeren. Dette er tatt i september, 16. september. Dette var normalsituasjonen fra 1979 til 2000, når man målte med satellittmålinger. Og det som er unikt med Arktis, det er jo det at når dette isdekket ligger over Polhavet, så fungerer det som et skjold som reflekterer sollyset tilbake. Faktisk 90% av sollyset reflekteres tilbake av isen og snøen. Men det som skjer når dette isdekket reduseres, er at havet varmes opp. Og da kommer man inn i det som kalles for forsterkningsmekanismer. Det er varmere hav, smelter mer is, og dette her blir en mer og mer nedadgående trend som vi står oppi nå. Like viktig som isdekker er også snødekkene. Og siden man begynte å måle snødekkene i 1966, så har det vært en nedadgående trend. Denne figuren her viser at det var rekordlavt snødekke på den nordlige halvkule i 2012. Men vi ser også at dette har vært en nedadgående trend de siste 10 årene. Og snødekket på land er faktisk enda mer viktig med hensyn til oppvarmingen på den nordlige halvkule. Mindre snø om sommeren, det er svart jord som tar opp enda mer varme. Og nå er man inne i en situasjon der permafrosten i områdene i Arktis, Kanada og Sibir er begynt å smelte. Og som dette bildet viser, det er fra Will Steger, et bilde fra Arktis, fra en tur de var på. Jeg vet at Will skal snakke mer om dette senere, bare for å illustrere snødekkene midt på sommeren i Arktis. Her er det en stor reduksjon. Dette er fra en ekspedisjon som var i 2008 på våren. Og Will, som har tilbrakt 10 år oppe i denne regionen, skal komme tilbake og snakke mer om hva han observerer av store endringer i denne regionen. Midt i juli leste jeg en blogg. Jeg har gode kollegaer som har i nesten 30 år jobbet med å bore iskjerner på Grønland. De har en stasjon som ligger her oppe, som heter NEM, og på deres blogg
12. juli så kunne vi lese at det var 0,8 grader Celsius på toppen av Grønland. Det er en helt unik situasjon. Det har aldri blitt observert før. De sto faktisk i 15 centimeter slops opp til anklene. Og utstyret som har stått der over flere tiår begynte å synke ned. Det som skjedde i juli var at man gikk fra en situasjon 8. juli her til venstre, hvor det var omtrent 40% av overflaten på Grønland som smeltet. Og bare 4 dager etterpå, 12. juli, så var 97% av overflaten på Grønland i smelte. Og da endrer også snøen farve. Den blir mørkere når den blir våt. Noe som gjør at enda mer solvarme absorberes. Dette her er en helt unik situasjon, sommeren 2012. En annen spesiell situasjon, det var det som skjedde i Amerika i sommer. Det ble varmere og varmere, det ble tørrere og tørrere. Og i august kunne man lese at nesten halvparten av kommunene i USA hadde tørke. Og ved utgangen av august var det 63% av Amerika som hadde da en tørkekatastrofe. Og denne var helt ute av proporsjoner. Veldig, veldig varmt, veldig, veldig tørt. Og resultatet var en katastrofehøst. Der 51% av kornhøsten i USA tørket bort, og 38% av soybønnehøsten. Og dette er et av verdens viktigste kornkamre. En formidabel naturkatastrofe, som selvfølgelig betydde veldig masse for bønder i USA, men enda viktigere med hensyn til hva som skjedde med matvareprisene for de som skal betale for dette kornet, blant annet i Bangladesh. Så kom Sandy. Og jeg har valgt å illustrere Sandy med et bilde ikke fra New York, der man sto til knes i vann også på sørlige deler av Manhattan, og det var en stor katastrofe for mange i New York og New Jersey. Men dette bildet fra Haiti, hvor den menneskelige faktoren og det som de opplevde er så utrolig mye sterkere. Rett etter det har vært et stort jordskjelv, så kommer denne naturkatastrofen. Og en av grunnen til at Sandy ble så kraftig, var at det var så varmt i Nord-Atlanteren. Enda mer varme og enda mer energi i denne store stormen, som følte til de resultatene som man så da, når den kom inn over Haiti og inn over USA. Varme og tørke er de største utfordringene vi står overfor. Og modellkjøringene, når de kjøres fremover i tider, vi fremskriver klimautviklingen, er spesielt med hensyn på å se hvilke regioner er det som får tørke og varme. Og mine svigerforeldre da, de bor rett her oppe i Chicago. Og rundt 4. juli helgen så opplevde de 2 dager hvor temperaturen var over 40 grader. Tidligere på sommeren så kunne man i Punjab-regionen og Peshawar-dal i Pakistan måle 46 grader Celsius opp til 1 uke. Klimamodellet som kjøres frem i tid viser at dette er faktisk normal temperatur i fremtiden. Der man kan oppleve opp til 1-2 uker med den type temperaturer i USA og kanskje en hel måned i India og Pakistan. Og det er utfordringer med hensyn til bosetningsmønstre. Når det blir så varmt, både natt og dag, har man ikke anledning eller teknologi til å kjøle seg ned i disse regionene. Kanskje man ikke kan bo i disse regionene om sommeren. Og den andre utfordringen er jo selvfølgelig at i denne regionen her dyrkes det masse mat. Enda mer tørke, enda mindre vekst. Og det viser spesielt hvis vi da fokuserer klimamodellen inn bare for å se på tørke. Og dette resultatet her da, det er, kan du si, nåtidssituasjonen fra 2000 til 2009. Og da ser vi jo de regionene rundt Middelhavet her og sentrale deler av USA og også i Asia, hvor det er tørke. Så kjøres klimamodellen frem i tid. Og dette her er ganske konservative estimater. Det ligger sånn mellom 2 grader Celsius og business as usual. Her er utviklingen med hensyn til tørke 100 år frem i tid. En formidabel spredning av tørke i disse regionene. Og igjen, tenk på hvor er det maten dyrkes, hvor er det mennesker bor på jorden. Dette er de krisene vi står overfor. Dette er de vi må være med og bidra på å løse. Og hva med oss her i Norge? Du ser på den nordlige halvkulen her. Her blir det våtere. Og det er veldig ofte folk øst på, de ler godt av oss i Bergen, spesielt som rundt festfylltid når vi er nervøse for om det skal falle regn.
Når jeg ser Erna stå her. Det er ikke en ny klan. Dette her er festspillåpningen som var våren 2011. Og 2011 var et spesielt år. Det var tørke mange steder i verden. Her på Østlandet stod korn og råtnet. I 2011 så regnet det 29 dager mer i Norge enn det som har vært vanlig de siste 100 årene. Og sommeren 2012 var også våt. Hva om dette er den nye normalsituasjonen? For vi vet at det har, med hensyn til nedbør, så har det økt 29% de siste årene i Norge. Så det er ikke bare noe som vi føler på kroppen fra tid til annen. Er det vær? Dette her er trendene, og dette er også noe vi må forholde oss til. På en annen måte i Norge, med hensyn til infrastruktur, men også hva vi kan dyrke i de regionene som får mye nedbør. Og ekstremnedbøren har økt. År og måned så har det vært enkelte tilfeller med ekstremnedbør, men hvis vi fokuserer fra 1980 og opp til 2011, så har det altså vært en økning i ekstremnedbør i Norge. Og igjen, dette er noe vi må forholde oss til. Dette er den effekten den globale oppvarmingen har på våre breddegrader. Det blir våtere. Og vi står overfor en utfordring med hensyn til hvor vi skal kutte og når vi skal kutte. Tid er penger, og tid betyr noe med hensyn til klima. Hadde vi begynt å redusere i 2011, hadde vi sluppet unna med et kutt på 3,7 over lang tid. Venter vi til 2020, må vi kutte 10%, og kuttet må tas over mye kortere tid. Det er opp til oss å ta disse valgene. Det er opp til vi som sitter her i dag og kommer med skikkelig smarte løsninger for hvordan vi raskt kan begynne å kutte på de utslippene vi observerer. 2 grader Celsius er sluppet i dag. Nettsiden oppe, og jeg takker Det Norske Veritas for at alle dere har fått den i hende i dag. Bruk den kunnskapen. Jeg har bare gitt dere en liten smakebit på den overveldende kunnskapen som ligger til grunn for at vi kan si at vi nå står overfor en veldig stor klimakrise. Det som er unikt er at vi nå faktisk lever i noen tiår der kunnskapen vår overlapper mulighetene til å gjøre noe med det. Som rollemodeller, som forskere, som næringslivsledere skal vi nå lene oss litt tilbake, zoome ut og få masse spennende nye kunnskaper her på Zero-møtet. Jeg gledet meg til å være her, og jeg gleder meg til å høre smarte nye løsninger. For klimakrisen betyr at vi må faktisk zoome ut, og vi må fokusere på alle små prosjekter og alle små prosesser som kan drive oss i den rette retning. La oss få disse små puffene. For som min norsk-amerikanske 8-åring sier fra baksettet når vi kjører på fotballtrening med den nye elbilen, og kompisene han spør, hvorfor dere har kjøpt elbil? Så kommer det, jo, fordi vi må redde planeten. Og han har skjønt noe der han løper foran vindmøllene på Ærø. Det må vi også gjøre. Tusen takk for meg.